Du må bli med Ørnegud-gjengen. Snell! Ok, jeg er sikker på hvorfor ikke. Du må gjennom prøvene til Ørnegud. Mafian møter Ørnegud-presten og gjør oppgaven hans. Fortell meg om professor Amfetamin. Professor Amfetamin var en gal professor som forsket på Amfetamin. Er det alt du vet om han? Nei, han er også falkegudleder. Han er en del av falkegudgjengen? Ja. Dette er verden jeg forventet. Du må dra til Ørnegudpresten og spørre ham hvordan vi kan ta over falkegudgjengen. Greit. Ja, du må sikkert også ha dette for å si at du er mer mafia. Og så skal vi klare å ta falkegudgjengen. Her er planene til å ta den. Tusen takk. Har du planene? Ja, jeg har dem her. If you're watching this, you must be clinically depressed. I am watching this because I've got no friends. Last time I got a hug, I was 17. What people say, socialize, what do they mean? I've got no friends, and neither do you. You've got no friends, and neither do I. We've got no friends, and that's why we're watching this.